jeg la merke til det at det var da etter at Støre var her i fjor, så gikk jo meningsmålingen til Arbeiderpartiet opp, så jeg tenkte jeg skulle prøve det jeg også, og se om det fungerer for oss også. Det er veldig hyggelig å være her. Jeg er veldig opptatt av at vi må, altså vi i regjeringen og jeg som kunnskapsminister, jeg må ut og snakke med næringsliv og arbeidsliv. For det, dere er, for å si det veldig enkelt, brukerne av hele utdanningssystemet i Norge. Og hvis vi skal ha utdanning i verdensklasse, og hvis vi skal ha lokal kompetanse og global kraft, så er det helt avgjørende hva slags samarbeid man klarer å få mellom utdanningssystemet, forskningssystemet og arbeidslivet der ute. Så det er veldig bra å være her. Da jeg vokste opp og spilte fotball på Løkka på 80-tallet, så var det sånn at hvis det gikk veldig bra for en person, så kunne du kunne liksom strekke hendene i været, og så kunne du rope liksom, «Jeg er Maradona! Jeg er like god som Maradona!» og løpe litt rundt og ta noen runder. Men så visste nok sannsynligvis den personen, i hvert fall i Porsgrunn, at det høyeste man sannsynligvis ville komme, det var kretslaget. Så selv om man kunne skrike «Jeg er Maradona», så var det en slags uoppnåelig drøm, mens det å komme på kretslaget, det var det man hadde sjansen til. Det var det beste man kunne få til i virkeligheten. Jeg tror nå at guttedrømmene, altså ikke bare hva man skriker, men guttedrømmene har fått seg en oppdatering. Jeg tror at allerede nå så er det neste guttedrømmen som er rundt på fotballøkker i hele Norge, det er at man skal bli tatt ut til å spille på Real Madrid. Og hvorfor det? Jo, jeg tror flere og flere kjøper seg også sånne hvite drakter med Ødegård på ryggen. Hvorfor det? For at det er en gutt som har vist at det er mulig å få til. Altså, med andre ord, rundt omkring på fotballøkkene, så drømmer man ikke bare om kretslaget lenger, selv om man sier Maradona. Man drømmer om å rykke opp, ikke bare på landslaget, men spille for en av de internasjonale toppklubbene. Hvorfor det? For at en fyr akkurat som dem har vist at det faktisk er mulig å få til. Norske kunnskapsmiljøer må ha like dristige og store drømmer som det 12 år gamle gutter eller jenter på fotballøkka har. Det er hovedbudskapet mitt i dag. Som dere sier gjennom titlen på konferansen her, så skal industriklyngene og kunnskapsklyngene i innlandet ikke bare ha ambisjoner om å delta i Norgesmesterskapet, i hvert fall ikke Kretsmesterskapet, men fortsette å delta i Europamesterskap og verdensmesterskap. Jeg kommer som født i Ålesund, men jeg er fra Porsgrunn. Jeg vokste opp et par nordnorske steinkast unna Herøya Industripark, det vil si ca. 5-6 kilometer unna. Vokste opp med industri på alle kanter, og jeg husker slutten av 80-tallet og 90-tallet veldig godt. Da var det sånn at fra kommentariatet rundt om i Norge så fikk man høre to ting. Det første man fikk høre var at vi skal leve av kunnskap. Det var jo fornuftig sagt. Men andre ting man fikk høre, det var at kunnskap, det var en bestemt type ting. Og det var i hvert fall ikke det man holdt på med i industrien. Industrien ble kalt et solnedgangsnæring. Man snakket om hvordan fremskrivningen på ansatte i industrien, de pekte bare nedover at Norge i fremtiden måtte kvitte seg med det man kalte gammeldags industri, gjerne knyttet til foreldre måter å gjøre ting på og forurensing. Og så skulle vi leve av noe nytt og annerledes, en eller annen form for abstrakt kunnskap. Mitt utgangspunkt, også for kunnskapspolitikken, er at det var feil. Det var en bløff, det var en analyse som ikke stemte, og den stemte ikke av to viktige grunner. For det første så forsto man ikke hva kunnskapsnæringer faktisk er. Dra rundt i enhver industriklynge i Norge, og se på utviklingen som har vært der de siste 30-40 årene, og kom tilbake og fortell meg at det ikke er kunnskapsnæringer. Det er det. Noe av den fremste forskningen vi har i Norge, noen av de ledende kunnskapsmiljøene vi har i Norge, er knyttet nettopp til industriklyngene våre. Det noen forståsapåere fra kommentariatet kalte gammeldags for 15 år siden, er i dag, og var allerede da også, i front når det gjelder kunnskapsutvikling. Den andre grunnen til at de tok feil var fordi de trodde det var solnedgangsnæringer. De trodde at Norge skulle leve av noe i fremtiden som var helt annerledes enn det vi har levd av i all vår tid. Og det er jo sånn, det er viktig å ha med seg det også, at et eller annet sted nå, på et eller annet gutterom, så sitter det, eller pikerom, så sitter det en 12 år gammel gutt eller jente, og pønsker kanskje på en idé som kan bli Norges største selskap om 20-30 år. Men når vi stiller spørsmålet, hva skal vi leve av etter oljen? Så høres det ofte ut som vi skal leve av noe helt annerledes og nytt alle sammen. Jeg tror det mest interessante spørsmålet er, hvordan
skal vi leve av det? Hva det vi skal leve av også i fremtiden? Vi skal leve av fisk og maritim og marine næringer. Vi kommer til å leve av skogindustri og foredling av det som kommer fra skogen. Vi kommer til å leve av å temme fossefallene og bruke kraften derfra. Vi kommer til å leve av råvarer, råvareeksport og foredling. Vi kommer til å leve av industrien vår, ikke fordi at vi billigst, men fordi vi har gode måter å produsere på, høy produktivitet, en arbeidskultur som gjør at man får kunnskapsarbeidere i alle ledd, i alle kjeder. Det også det vi skal leve av i fremtiden, og det viktig for kunnskapspolitikken, og det viktig for næringspolitikken. For å få til det, for å svare på spørsmålet hvordan skal vi fortsette å leve av dette, så kunnskap og forskning avgjørende. Det avgjørende for å ruste oss til å delta i den internasjonale konkurransen. En av de bidragene vi har gjort som regjering å legge fram det vi har kalt for en langtidsplan for forskning og høyere utdanning. Den skal rett og slett, den beskriver noen overordnede prioriteringer som vi skal følge i kunnskapspolitikken og i forskningspolitikken. Noen hovedområder, for eksempel maritim og marine næringer, styrke offentlige velferdstjenester, det grønne klimaskiftet, og muliggjørende teknologier, altså alt som handler om hvordan vi kan bruke, eller teknologier som gjør at vi kan bruke også produksjonsprosessene smartere enn i dag. Den planen litt annerledes enn tidligere planer som lagt fram, fordi at den inneholder også konkrete løfter om opptrappinger. Det har kommet veldig mange meldinger om forskning og høyere utdanning, men alle sammen har vært ord, ikke konkrete løfter. Vi forplikter oss til opptrappinger av doktorgradsstipendiater, altså forskerutdanning rett og slett. 85% av dem går over i arbeidslivet etterpå. Med andre ord, dette en investering også i dere. Konkrete opptrappingsplaner for utstyr og for stimuleringsmidler for å hente hjem mer fra det jeg pleier å kalle den europeiske honningkrukka, Horisont 2020, det store europeiske forskningsprogrammet som vi betaler milliarder av skattekroner inn i, og som vi må hente enda mer hjem fra. Dere har invitert meg hit, antar jeg, fordi hva vi gjør i regjering også et viktig premiss for det arbeidet dere gjør. I et av de forskningsintensive miljøene og her i innlandet. Men problemstillingen, altså regjeringens arbeid viktig for det dere gjør, den kan egentlig også snus på hodet. For hvis vi skal lykkes med vår politikk, så vi også avhengig av at dere fortsetter arbeidet som gjøres her og bygger videre på de styrkene dere har. Og vi avhengig av at flere, for eksempel, lærer av suksesshistoriene fra innlandet. Det å produsere varer og tjenester i verdensklasse som kan selges på et globalt marked, vi som land avhengig av. Vi avhengig av at næringsliv, høyskoler og universiteter samarbeider tett for å utdanne arbeidskraft som dere trenger. Og vi avhengig av forskning og innovasjon for å finne fram til nye løsninger. De to henger sammen. Forskning ikke bare noe som foregår inne i et laboratorium og som publiseres i et tidsskrift. Det gir konkrete, håndfaste resultater for produksjon og for hverdagen til folk. La meg bare ta noen eksempler på at næringslivet og utdanningsinstitusjonene i innlandet gjør nettopp det vi mener vi må gjøre mer av. Vi har sagt at vi ønsker å utvikle flere verdensledende miljøer og flere spissmiljøer. Høyskolen i Gjøvik har blant landets ledende miljøer innenfor informasjonssikkerhet. Og slik det blitt ikke fordi at en politiker eller noen fra Oslo pekte på Gjøvik og sa «Dere skal satse på informasjonssikkerhet». Nei, først og fremst har det skjedd fordi institusjonen og flinke fagfolk har kommet sammen, prioritert ressursene sine, sett et behov og jobbet målrettet og strategisk for å nå et mål. Vi har satt av 400 millioner kroner de neste 4 årene for å stimulere til økt norsk deltakelse i forskningssamarbeidet med EU, Horisont 2020. Her høyskolen i Gjøvik allerede best i klassen. Som kjent har høyskolen i Gjøvik og NTNU gjensidig åpnet for en sammenslåing nå. Men de siste 3 årene så har høyskolen hentet inn flere midler på internasjonale konkurransearenaer per vitenskapelig ansatt enn NTNU. Med andre ord så det ikke slik at her det en som kommer inn med et handicap og en annen som best.
Snarere tvert imot, så har Gjøvik store fordeler å ta med seg en solid medgift inn I det forestående ekteskapet med Trondheim. Et annet eksempel fra innlandet, næringslivet, som også gjør mye riktig. Nylig tildelte forskningsrådet SINTEF Raufoss Manufacturing status som nasjonalt senter for forskningsdrevet innovasjon på industriproduksjon. Det var nok en anerkjennelse av det nasjonale kompetansesenteret som dere har etablert. Senteret vil være helt I front av internasjonal forskning, og det vil styrke Norges rolle inn mot den europeiske honningkrukka Horisont 2020. Igjen viser det at et langsiktig og målrettet samarbeid mellom forskning og næringsliv, det gir resultater. I langtidsplanen så har vi forpliktet oss til å øke forskningsbevilgningene hvert eneste år til vi når målet om at de tilsvarer 1% av bruttonasjonalprodukt. Hvorfor gjør vi det? Jo, for at forskning henger sammen med innovasjon. Det nye ideer, nye måter å gjøre ting på. Det en av forutsetningene for at vi skal kunne videreutvikle for eksempel norsk industri. Men vi også avhengig av at privat sektor øker sin forskningsinnsats. Midlene som vi bruker på forskning burde utgjøre 3% av BNP I 2030. Det betyr at flere må gjøre sånn som de fremste kunnskapsmiljøene, nemlig styrke innsatsen som går til forskning og utvikling, fordi det en god investering I å skape verdier på lengre sikt. Vi vil også ha at høyskolenes og universitetenes bidrag til regional utvikling og verdiskaping skal styrkes. Det innebærer at høyskolene må utdanne den arbeidskraften som næringslivet trenger. Og her igjen god integrasjon helt avgjørende. Et godt eksempel masterstudiet I bærekraftig produksjon, som høyskolen I Gjøvik har utviklet I tett samarbeid med NCE Raufoss, I tråd med industriens behov. En annen satsing kanskje litt vanskeligere å vedta, men handler om kulturen vår. Vi vil ha en ambisjonskultur hvor det lov å være ambisiøs. Lov å gjøre det bra, lov å satse og lov å vinne. På Raufoss så har dere allerede det nasjonale ekspertsenteret for lettvektsmaterialer og automatisert produksjon. Men dere har også et uttalt mål om å jobbe målrettet for å bli et såkalt Global Center of Expertise. Og det at årets konferanse dreier seg blant annet om hvordan man skal få mest mulig ut av det europeiske samarbeidet, det viser at dere mener alvor. Vi ønsker oss et næringsliv som omstillingsdyktig, som jobber kontinuerlig med innovative løsninger, og som kan være motoren I økonomien når olje og oljeinvesteringer ikke kommer til å spille en like stor rolle I økonomien som det har gjort frem til nå. Det eksportintensive miljøet her har vist at man kan komme gjennom turbulente tider. 100 års historie på Raufoss gjennomsyret av kontinuerlig innovasjon og nytenkning. Det har vært nok av dem som har sagt solnedgang, det har vært nok av dem som har spådd at nå tiden for industri forbi, men norsk industri har overvunnet alle disse spådommene. Innlandet ble I likhet med Telemark hvor jeg kommer fra rammet kraftig av finanskrisen. Man måtte gjennom et betydelig antall permitteringer og også oppsigelser. Nå har situasjonen stabilisert seg til å være på nær 85-90% av situasjonen før finansuroen. Det betyr med andre ord at dere gode på å finne nye veier, og det vi avhengig av fremover. Det allerede godt samarbeid mellom næringsliv og høyskolen I Gjøvik, men også med NTNU, med SINTEF, med høyskolen I Lillehammer og andre. Det betyr at gode miljøer har funnet hverandre. Men så det en generell utfordring I Norge at vi har for mange, for små og for fragmenterte fagmiljøer. Vi har foretatt en rekke evalueringer de siste 15 årene. Dette ikke noe vi har funnet på som ny regjering, og flertallet av disse evalueringene viser at små og fragmenterte fagmiljøer en utfordring. Derfor må vi også tenke struktur hvis vi skal gjøre noe med kvaliteten på norsk høyere utdanning og forskning. Og en del av planen til denne regjeringen at vi skal ha færre, men mer solide universiteter og høyskoler med sterkere fagmiljøer enn I dag.
Vi kommer med en stortingsmelding til våren hvor de første skrittene mot fremtidens høyere utdanning I Norge kommer til å tas. Men arbeidet allerede I gang. Debatten også I gang. Og den I gang også her. I den debatten så har det av og til kommet påstander om at jeg som statsråd mener at større automatisk bedre. Og det synes jeg litt pussig, for det en fordom jeg selv har møtt. På en av mine første besøk I en barnehage så kom det en liten jente bort til meg, og så spurte hun først, hva gjør egentlig en kunnskapsminister? Og så fulgte hun opp med, hvorfor du ikke høyere? Og det ikke tvil om at en statsråd som litt under 1,73 ikke automatisk mener at større bedre. Trond Giske, som leder I utdanningskomiteen, vel nærmere 2 meter. Jeg mener helt åpenbart at en kortere kunnskapsminister kan være bedre enn en lengre kunnskapsminister. Men det betyr jo ikke at man kommer unna konklusjonen eller analysen som har vært de siste 15 årene om at hvis vi pulveriserer og sprer ressursene våre for tynt, skaper små, svake fagmiljøer, så får vi et problem, ikke nødvendigvis I kretsmesterskapet, men I verdensmesterskapet. Og derfor synes jeg det positivt og veldig bra at Høgskolen og NTNU har åpnet for å slå seg sammen. Sammen med miljøet I Ålesund og sammen med Høgskolen I Sør-Trøndelag. Hvorfor det? Ikke fordi at politikerne har sagt at de skal gjøre det, men fordi at de ser at her det store faglige muligheter. Det betyr at noen av de fremste teknologimiljøene I Norge kan samarbeide enda tettere enn de gjør I dag. Så vet jo jeg at det mange som har drømt om et innlandsuniversitet. Og som nå ser at den drømmen, I hvert fall slik man så den for seg, den kommer ikke til å gå I oppfyllelse hvis Gjøvik og NTNU går sammen. Mitt svar på det at hovedpoenget med arbeidet vi har satt I gang å øke kvaliteten. Og som nevnt så tror jeg den høye kvaliteten ved Høgskolen I Gjøvik kan bli enda høyere, og miljøet kan bli enda bedre sammen med NTNU. Og så jo spørsmålet, hva da med Høgskolen I Hedmark, Høgskolen I Lillehammer? Begge står per nå uten samarbeidspartnere. Men gitt at Høgskolen I Gjøvik blir en del av NTNU, og gitt næringslivets engasjement for en fusjon, endrer det noe for Høgskolen I Hedmark og Høgskolen I Lillehammer? Det en viktig debatt jeg mener må tas, og som jeg mener institusjonene også må svare på. Avslutningsvis, da jeg vokste opp på 80-tallet, så var det ikke bare slik at jeg spilte fotball på Løkka, jeg så også film. Og en av filmene som kom på 80-tallet var tre faktisk, en trilogi, tilbake til fremtiden-filmene. Dere husker dem kanskje, med Michael J. Fox I hovedrollen. Og i en av filmene så reiser Marty McFly, som han heter, til fremtiden. Første film reiser han tilbake, andre film så reiser han til fremtiden. Og da reiser han til 2015. Og I 2015, som 80-tallsfilmen kommer inn I, så det ganske fantastisk. Det flyvende biler, det flyvende skateboards. De har værmeldinger som gjør at du kan forutsi på minuttet når det begynner å regne. Det har vært gunstig for norske bønder, for eksempel, hvis man hadde den type presisjon. Men når Marty McFly skal ta en telefon, så løper han rett inn I nærmeste telefonkiosk. Og det sier noe om... Det sier noe om hvor vanskelig det å spå om fremtiden. Vi lever I en tid med store endringer hvor regelboka skrives om regelmessig. Det har alltid vært endringer, men I dag så skjer endringene raskere enn tidligere. Derfor det ikke så pussig at tilbake til fremtiden som ble laget på 80-tallet, ikke en fjern fortid, at de ikke klarte å spå at I 2015 så ville vi ha et, jeg vil nesten si, I overkant nært og intimt forhold til smarttelefonene våre. Det var fortsatt science fiction med smarttelefoner for bare 7-8 år siden. Hvis vi skal fortsette å være et velstående samfunn I fremtiden, hvis vi skal skape trygghet for fremtiden, så trenger vi også omstilling, og vi trenger reform. Det betyr at næringsliv og kunnskapsmiljøer må bidra til at vi ikke bare gode nok, men best. Både det forskningsintensive næringslivet og utdanningsinstitusjonene godt rustet til å gjøre det, nettopp fordi man spiller sammen og jobber på lag.
Jeg har nevnt flere positive eksempler fra innlandet. Flere eksempler som vi burde lære av. Men for dere også, på samme måte som for Telemark og for landet som helhet, så gjelder det som en gammel tante av meg i Gjerpensdalen utenfor Skien sa, man trenger ikke å være syk for å ville bli bedre. Utfordringen vår er altså ikke å klappe oss selv på ryggen og si at nå er det godt nok. Det er å hele tiden se fremover og hele tiden tenke hvordan kan vi ta ett skritt til i riktig retning, for konkurrentene våre, de pønsker på det dag og natt. Takk for oppmerksomheten.